Hallo dere, og velkommen tilbake til min vlogg. I forrige uke så delte jeg en nyhet som kommer til å endre livet mitt for alltid. Det som er helt sjukt, det var at det skjedde en til ting som er et av de største tingene som har skjedd med. Og det hendte på bursdagen min. Ja, dere ser det jo i overskriften. Jeg ble nemlig fridd til. Det startet som den verste bursdagen. Jeg trodde at jeg skulle møte en venninne, og så kunne ikke hun. Og så skulle jeg møte beste venninna mi, og så kunne ikke hun allikevel, sa hun. Og det synes jeg var veldig rart, for hun stiller alltid opp når jeg har bursdag, eller når det er noe spesielt. Og så ringer jeg til og med mammaen min. Hei, kan du komme og besøke meg? Nei, hun hadde heller ikke mulighet. Ok, og jeg sitter der, og jeg er sånn litt sånn småkvalm og gravid. Føler at dette er den verste bursdagen. Heldigvis så kommer Kim da innom med kaka til meg. Men det viser seg at det er marsipankaka, og den er frossen, så jeg må vente 6 timer før jeg kan spise den. Og det klarer jeg ikke. Og så satt og hakka i den av kaka, og bare følte meg så ensom. Tenkte jeg, ja, det var nå den bursdagen. Her kan du se en snappet tok da. Så kommer kjæresten min hjem og ber med meg ut på middag, og tenker, det er jo hyggelig, så jeg gjør meg klar til det. Da blir det i hvert fall nok å kos. Men når jeg kommer dit og tror at det bare er jeg og Lasse som skal spise, så ser jeg plutselig bestevenninna mi komme, hun som jeg egentlig skulle møte. Jeg ser mamma komme, hun som var opptatt, og lillesøstra mi som egentlig ikke kunne møte meg i dag. Alle kommer ut fra intet og begynner å synge bursdagssangen og tar meg på fersken. Jeg blir helt satt ut. Og så har vi det kjempekoselig. Vi spiser et deilig måltid, og på slutten av dette måltidet så skjer det her. Vennene mine har filmet det med bare telefonene sine, og vi har klart å sette sammen til en liten snutt, så du ser reaksjonene mine. Hvordan reagerte jeg da jeg ble fridd til? Jeg vet ikke hvor mange som har på en måte fått med seg det, men dette var stedet hvor jeg møtte Sandra første gang. Og det viser at det er en veldig bra greie. Så etter det har det bare vært 3 superbra år som jeg er veldig fornøyd med. Du har ikke fått noen gaver, lurer på hva du skulle få noen gaver. Men jeg tenkte jeg skulle prøve på det nå. Så, Sandra, jeg lurer på om du har lyst til å gifte deg med meg. Kan du se hvor du har på knærne? Kan du se for noe? Ja! Det er litt stor nå, men vi skal gjøre det mindre. Ja, så da er jeg hundemamma til 2, baby i magen, og jeg skal gifte meg. Jeg tror jeg har fått sånn 1000 voksne på en gang på veldig kort tid. Så husk å følge med. Jeg kommer til å legge ut videoer hver uke. Og trykk på subscribe-button. Vi ses!